God morgen, god morgen. Jeg er hjemme. Det føler jeg at jeg ikke har vært på mange, mange dager. Strengt tatt så har jeg ikke det heller. Jeg var hjemme en kort tur på mandag. Vi driver og har YouTube-dag, så vi skal drive og filme videoer. Vi har filmet én video i dag, som vi nå skal begynne å laste opp, for det er dagens video. Og så skal vi filme morgendagens video, og så skal vi filme noen videoer som kommer til uka. Så planen er å filme 2, 4, 6, 8, 9 videoer i dag. Klokka er 1, eller? Mm. Ja. 9 videoer på cirka, jeg vet ikke, 4 timer. Vi får se om det går. Jeg tror det. Vi er så effektive. Så ja. Dagen i går var altså så morsomt. Det var så morsomt å være på Team Escape. Og enda morsommere det ble det at vi klarte det. Herregud, det var sånn... Men jeg hadde sånn skikkelig sånn fangende på fortet-følelse på slutten der. Liksom for å få opp siste låsen som skulle få oss ut, liksom. Hjertet bare dung, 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 dung. Men vi klarte det! Yay! Så det var utrolig gøy. Det hadde vært veldig sturt da, om vi ikke skulle klare det når vi sto der og hadde ja. Ikke bare det å sette nøkkelen i døra. Ja, det hadde vært litt surt hvis vi ikke hadde fått det til når vi bare hadde én ting igjen. Det var litt annerledes i Bergen når vi hadde sånn 20 oppgaver igjen for å klare det. Det tror jeg var å ta inn, men dere skjønner hva jeg mener. Så nei, men det var utrolig gøy. Og vi skal helt klart tilbake og prøve noen av de andre rommene. Ikke tvil engang, for det... Det er jo så moro, pluss at du får brukt nøtta litt, som vi sier. Bruke nøtta! Jeg foreslo at vi skulle starte sånn private investigation firma i går, når vi var ferdige, for jeg syntes vi jobbet så bra sammen, alle fire. Jeg var veldig alene om å synes det var en god idé, men sånn, ja ja, sånn skjer. Hæ? I wonder why. Ja. Mystefistisk. Vi har kjøpt mer egg i dag, så jeg driver og legger dem opp i den kurven. Og da tar jeg ut de få eggene vi hadde fra før. Og så legger jeg de nye eggene i bånd. Dette kalles rullering. Det er en av de første tingene du lærer når du jobber i matbutikk. Gjør vi det her hjemme også, og så legger vi de gamle eggene på toppen, sånn at vi bruker de først. Vi må få også svart på kommentarene på bloggen og litt på YouTube og sånn. Jeg svarte på noen i går, men jeg vil ikke se på alle. Jeg har ikke bare litt telefonen igjen. Jeg vet ikke hvor snettet den der... Og så er det filmer. Eller? Men du kan bare skru av da. Ja, men nå er videoen lastet opp. Tok du bildet? Ja. Da tar jeg og så lager det da. Og så får vi lagt ut videoene. Ferdig med hvor mange videoer? Fire? Tre? Fire? Tre? Tre videoer. Se på fine bakgrunnen våres! Vi har nettopp filmet en matlagingsvideo. Vi filmet lunsjen våres. Og så skal vi nå få gjort ferdig en sånn kitchen gadget, eller kjøkkendings video. Og det er til de videoene som vi har hatt den bakgrunnen her da. For da er vi jo på kjøkkenet. Vi har også en Halloween-video som vi må filme. Og så... Det er på 2 timer. Ja, det må vi gjøre på 2 timer. For om 2 timer så må vi sette oss i bilen og kjøre inn til Oslo. For vi skal hente... Eller vi skal møte det på IKEA. Eller skulle vi hente den et annet sted? Nei, han skulle komme seg til IKEA. Ok, så da skal vi møte det på IKEA. For jeg og Guru skal kjøpe og steke om i dag. What? Men da har vi fortsatt bilen din, altså. Du fortsatt har bilen min. Ja, men hvis ikke det går inn i bilen din. Jo, men han mente det at det kom til å gå. Det var bare det at jeg tror vi var litt pysete for det. Ok. Men ja. Vi har nødt til å rydde ut han før vi... Det. Ja. Så vi har egentlig ikke tid til å vlogge nå. Nå må vi filme. Vi må kjempe på. Hurry, hurry, hurry! Så tar vi den først, for eggene må koke. Ja. Så du kan ta frem noen egg, da. Mm-hmm. Vi trenger bare 2. Eller skal jeg koke 3 tilfeller? Det ble nærme for dere. Hallo! Vi kan jo filme 3, nei, ta 3. Ja, så vi tar... Eller 4 da. Neida, vi... Nei, Pia! Oi! Åh, fort før det renner under kjøleskapet. Ja, men... Litt tipp, ikke kast egg i bakken. Du klarte å unngå teppet da, det var jo greit. Ja, vi kan jo ikke få egg på teppet, vent da. Kom at den der skal være sånn der
vanskelig å få til å fungere, holdt jeg på til. Nei, det er jo ikke det at man skal være vanskelig å få til å fungere, og det er jo... Jeg tror jeg kommer til å like den her, for det ser ut som jeg kan slippe å holde det selv. Neste ting vi skal prøve er en hvitløksrasper, kan vi kalle det det. Vi testet jo en del ting til hvitløk forrige gang også, men man leter alltid etter smarte løsninger for å skjære hvitløk kjapt. Den her kommer bare i sånn papp med plastikk utenpå, inntil det blir å åpne. Så da putter vi hvitløken oppi og tar lukket på igjen, og så er det den du da bruker til å... Dette ser lovende ut! Hvorfor la du det oppi den? Jeg vet ikke, jeg hadde glemt at vi skulle bruke den. Nei, jeg skulle ikke ha noe i kjøleskapet. Må jeg ha et egg i? Jeg må ha osten, og så må jeg vel kanskje ha egg. Noe må jo binde det sammen. Tenkte vi skulle røre med den, ja da. Grupp, må jeg ha et egg? Jeg vet ikke. Ja, for vi må jo ha noe sånn at det sitter sammen når man steker det. Ja. Jeg vet ikke. Vi kan bruke eggeplommer, for eksempel. Mm. Holdt jeg på å miste det her også. Gjennom mitt moro! Da skal vi ta den når klokka er 13 over. Skal vi ta også den med hvitt håndtag, nei, rødt håndtag også. Vi har ikke kastet det da, fordi at vi hadde... Nei, for det andre er jo det som du brukte her om dagen, er jo øde. Vi har ikke noe sånt med rødt håndtag, vi. Jeg trodde vi hadde et sånt i denne scenen her. Vi holder jo nå på å lage en sånn kitchen dings video. Og nå skal vi teste en burgerpress eller form eller hva jeg skal kalle det. Så her har vi tatt karbonadedeig, raspet hvitløk og baconterninger. Og egg. Og en eggeplomme. Og så driver Pia og river litt ost som vi skal ha i midten. Så får vi se om det blir burger av det her. Det nye rivjernet her er jo bare helt genialt. Ja, det kjøpte vi på IKEA forrige gang. Give me the orange! Ja, for den bør jo være ganske oransje, så du bør jo ha ganske mye egentlig. Hvor mye er klokka? Klokka er bare 3:30 da. Ja da. Så vi rekker det her. Ja. Sånn ja. Altså... Eller hele tydeligvis. Klokka er på da. Ja, jeg vlogger bare så du vet det. Åja. Hello! Det var Disney-teamen som det het når vi var mindre. Jeg kommer til å se ut som en pumpkin på henne. For det her kommer jo ikke til å gå. Jeg synes det går veldig fint, men... Ja, på marsipan, ja, men ikke av hendene mine, Pia. Jeg fikk av forrige gang når dere sa jeg ikke kom til å få det, så gikk det veldig fint av på meg, så... Ja, den... Halloween hands. Det kommer liksom bare ut. På, det kommer jo ikke inn. Men er ikke det det viktigste da? Ja, men hvis jeg nå bryter av det her da, og så ruller det, så kommer det jo ikke til å... Så blir man så seig. Det uttrykket. I don't like this. Jeg føler meg litt lat her jeg sitter, mens Guro driver og har noen styrer. Så sitter jeg bare her da, og venter, og er litt trøtt. Men i kveld så får vi stekom, woohoo. Ok, vi får den ikke, vi kjøper den.
It's watch the master in work. Du vet at du har halve melispakka nede ved genseren? Ja! Jeg synes personlig at det ser ut som man bør være enda litt stivere, altså. For han flyter så veldig inn i hverandre. Ja, men det er fordi at jeg surra det litt til. Jeg kan ta litt videre... Jeg kan ta litt bredere sånn mellomrom. Ok. I bilen på vei til IKEA. I dag traff vi heldigvis ikke kø like fort som vi gjorde i går. Ingen hadde sørt olje i Nordbytunnelen i dag. Så vi kunne kjøre lett gjennom. Men nå står vi i kø ved Brynstunnelen selvfølgelig. Der er det jo alltid kø nå, så det er jo... Men altså, kø og kø, det går vi... Jeg kjører jo i andre gir, så det er jo ikke... Ja, altså, det står ikke stille nå som det gjorde forrige gang vi skulle hit, så... Klokka er jo kort på... Ja, snart 18:50 på kvelden, så det pleier jo ikke å være sånn superkø da. Jeg likte hvordan du la til på kvelden. Jeg tror ikke de tror det er morgenen. Nei, det er sant. Men jeg synes det er rart at ikke det er mørkt enda. For i går når jeg og mamma kom til det, så var det jo mørkt. Men i går så var det jo litt sånn overskyet også da. Da var okay. Det jo litt regn i lufta og sånn, kanskje var det som gjorde det. Det kan være. For det er jo sant, det er jo på den tiden her dere var hos han i går. Mm-hmm. Og da var det jo mørkere. Ja. Da var det jo mørkt. Mystefistisk. Mystefistisk. Er det en ting vi ikke blir klokere på, så er det... Været. Været og mørke, tydeligvis. Confusing! Hjemme fra IKEA, og så sier vi bare ha det til Guro. Ha det! For da drar hun igjen. Nye stekommen står her. Så den skal vi ha det! Så den skal vi få satt inn på fredagen. Klokka er bare 10:30, men jeg sier takk for i dag, for at jeg skal veldig snart gå og legge meg. Jeg sovna i bilen på vei hjem fra IKEA, og jeg merker det at nå er jeg da er jeg så trøtt, og jeg kan like så godt gå og legge meg hvis jeg er trøtt, i stedet for å sitte oppe, bli våken, og så blir jeg sittende oppe halv natta, og jeg skal på jobb i morgen. Så det skal vi ikke ha nå. Men tusen takk for at dere så på i dag. Vi har fått gjort masse filming i dag, pluss at vi har fått kjøpt oss ny stekeovn, det er ikke verst. I morgen så blir det enda litt filming etter at jeg er ferdig på jobb, for da kommer det faktisk en annen YouTuber hit og skal filme sammen med oss, som dere ikke har møtt i våres videoer enda i hvert fall. Så det blir spennende. Jeg håper jo det at hun har lyst til å være med i en vlogg da, at hun har lyst til å være med i vloggen, men det får vi se. Så tusen takk for at dere så på i dag, og så snakkes vi. Natta!